Det er jo en ære å stå her. En ære for oss som menighet å kunne ha Kristen ambassaden som arrangør av sommerkonferansen i lokalene til Philadelphia Kristiansand. Det er vi takknemlige for. Fordi at vi tror at det går ikke an å bygge menighet uten å forstå dimensjonen av vår arv. Ikke tilbake til Barat, den er jo sterk og solid og god. Heller ikke tilbake til Luther, det er jo også en arv som ligger i vår nasjon. Men tilbake til Abraham. Og så er det en dimensjon også at det går jo heller ikke an å være opptatt av Israel uten å være en del av Guds forsamling. Nå hadde jeg forventet et halleluja. Ha? Uten å være i Guds menighet og se verdien at Guds menighet, det er Guds masterplan for denne nådes tidshusholdning. Skjønner du hvor jeg skal hen? Men det er viktig å ha med seg. Du skjønner det at vi har med oss hele bredden. Jeg har brukt et bilde, jeg skal si det før. Du vet Israel, eller det jødiske folk, og oss hedninger. Det er som mann og kvinne i et ekteskap. Vi er på grunn av Kristus, så er vi blitt ett. Vi skal ikke bli jøder. De skal ikke bli som oss. Vi er sammen mot samme mål, men med forskjellig funksjon. Vi lever i en tid der kvinne skal bli mann, og mann skal bli kvinne. Vi lever i en tid der det også er et sammensurium i dette i forhold til forståelsen av Guds ord for Israel og menigheten. Men jeg tror at det er et enkelt og at det er et godt bilde. Vi er som mann og kvinne, som lever sammen med samme mål, med forskjellig funksjon. Er ikke det ganske bra da? Ja. Så... ja, men Israel og menigheten, det ble sagt seminar her, men jeg skal jo ikke på seminar. Nå har Sten holdt seminaret, og så skal jeg skal preke. Jeg har noe i mitt hjerte, skjønner du. Noe i mitt hjerte som jeg er så opptatt av. De sier hjemme i menigheten, det var en som skulle fortelle en historie, og han fortalte bare om katter. Og du vet, når jeg begynner å preke, så blir det ofte bare dette. Men det er fordi at det ligger i mitt hjerte. Det er fordi at det er noe jeg tror er viktig for vår tid. Og det er noe Gud ønsker å gjøre for sitt folk, det jødiske folket, og for oss hedninger, vi som er podet inn på dette treet. Han ønsker å rigge sin brud. Han ønsker å pynte sin brud, og han ønsker at hans brud skal bli smykket av den høsten som skal tas inn. Men vi skal lese ifra Jesaja 45, vers 3. Dag Øyvind, har jeg vært formell nok nå i å takke for at vi fikk komme her? Jeg følte plutselig var et annet sted. Men vi er takknemlige både at vi kan stå sammen med Fri Evangeliske Betania i Kristiansand og oss som Philadelphia i dette, og det gleder oss veldig. Amen. Nå begynner vi. Ja, Jesaja 45, vers 3. Jeg vil gi deg rikdommer i mørket og skatter som er gjemt på mørke steder, så du kan vite at jeg er Herren som kalte deg ved navn Israels Gud. Noen ord som var gitt til kong Kyrios, men jeg tror det er noen ord for oss, for vår tid, for Guds forsamling, i den tid som vi lever i. For i denne verden så finnes det mange vakre, viktige, sentrale byer. Du har New York, du har London, du har Paris, Istanbul, Sydney og så videre. Det er viktige funksjoner, vakre byer som betyr noe i historien og som har sin plass i denne verden. Men vet du hva? Jerusalem er denne verdens sentrum. Og når vi sier det, det er jo ikke så farlig å si det her, her får du nesten bare litt oppdrift i bakken av å si det. Men hvis du sier
i den verden som vi lever, at Jerusalem denne verdens sentrum, så det mange som ikke liker det. Det mange som ikke kan forstå det. Det mange som, ja, til og med vår egen nasjon, tenker at det å skulle plassere ambassaden i Jerusalem, det går ikke an, og det ikke rett. Men vi som tror på Gud, og vi som leser Guds ord, vi vet at Jerusalem denne verdens sentrum. Selv om det mange større byer, kanskje vakrere byer, ikke vet jeg, alt jo relativt. Vi synes alle at våre egne barn de vakreste, men det mange viktige funksjoner som rundt i verden, men sentrum av denne verden, det Jerusalem. Vi kan se det i nyhetsbildet, at denne forholdsvis lille byen, kanskje 800 000 innbyggere, får en oppmerksomhet, får en nyhetsdekning som ingen annen by i denne verden får. Og ikke bare nok med det, men i Esekiel 5:5 så står det, så sier Herren, Herren, dette Jerusalem satte jeg midt iblant hedningfolkene og la land rundt omkring henne. Og det tror jeg vi trenger å være bevisst, og jeg skal ikke tale om at Jerusalem denne verdens sentrum, men det noe vi trenger å ha med, for Gud, han har et kart. Jeg tror Gud, han har en forståelse. Gud, han har et kall. Han har kalt, han har satt Israel der for å være denne verdens sentrum. Og like så mye så har han en tanke for oss, vi hedninger, vi som bygger menighet og vi som holder på med det. For i vår by så finnes det mange viktige samfunnsinstitusjoner i Kristiansand. Og kan jeg ta deg med til Kristiansand? Det finnes mange viktige samfunnsinstitusjoner. Vi har universitetet, du har lov- og rettsvesen, du har helse, du har politikk, du har næring. Men vet du hva? At alt dette, det viktig, det nødvendig for at samfunnet skal gå rundt, og for at vi lever i et demokratisk samfunn, for at vi har lov- og rettsvesen, for at vi har skoler, universitet og alt det vi trenger for å kunne bygge nasjonen. Men vet du hva? At Guds menighet denne byens sentrum. Og det noe av det jeg tenker jeg skal legge i deres hjerte gjennom denne formiddagen. For vi trenger å bli oppgradert og oppdatert på hva som Guds tanke for hans menighet. Du vet at når denne byen ble grunnlagt, når Kristian den fjerde grunnla Kristiansand, så bygdes der et torg. Der var lov og rettsvesen, der var domstolen, der var politiet, der var brandvesenet, der var de kommunale institusjoner. Men vet du hva var for noe annet som var på dette torget? Det var kirken, domkirken, som ble plassert i byens sentrum sammen med alle de institusjoner som for den tid var viktig. Til og med i vårt byvåpen som handler om en løve som står der med en hevet øks, som et bilde på løven av Juda, så står det noen initialer. Det står RFP, det står Regna, Firmat, Pietas, og det betyr Guds frykt styrker rikene. Halleluja! Guds frykt styrker rikene. For du skjønner det at lenge nok har vi som menighet og kristne blitt fortalt at vår tro og vårt gudsliv tilhører det personlige, private rom. Vi har til og med trodd at vi skal legge våre gudshus på utsida av byen. Vi har til og med tenkt at vi skal på en måte ti stille om vår tro, at det en personlig sak som ikke skal brukes, som ikke skal nevnes, som ikke skal løftes fram. Men vi vet jo alle at til og med nasjonens lover var tufta på dette vidunderlige ordet. Det var fundamentet for å kunne bygge nasjonen. Det var fundamentet som har ført oss som nasjon dit vi
i dag. Lenge nok har vi som menighet nå trodd at det vi holder på med er noe annerangs som tilhører bakgaten. Som ikke skal være synlig, som vi skal unnskylde oss for. Men du skjønner, da kommer en ny tid. Og vi som Guds folk, vi trenger å bli oppgradert i vårt sinn, i vår tanke, i våre forståelse, at i forhold til holdninger, i forhold til hva Gud har tenkt for våre byer og bygder. For vet du hva? At vår nasjon, den tilhører Gud. Det var derfor Jesus døde på Golgata. Den seier han vant på Golgata, den var jo ikke bare for oss som er med i kristen ambassade, eller tilhører pinsemenigheten, eller frivenner, eller indremisjonen. Men han døde for alle mennesker. Og det kommer en tid der vi vil se at Gud selv kommer til å ta tilbake. Det som har vært stjålet, det som har vært tatt bort, det som har kommet på avstand, det vil han ta tilbake. Og da handler det selvfølgelig om mennesker. Men han vil bygge sin menighet, for hans menighet er ikke hus bygd av menneskehender, men det handler om du og meg, som skal være et lem på hans legeme, og som skal utøve en funksjon i menigheten, ja, men definitivt i det samfunnet som vi lever i. Vi kommer jo fra en forferdelig tradisjon, der det at vi har grått når lovsangslederen har skulle reise på universitetet for å ta utdannelse, for hvem skal nå lede lovsangen? Kan du tenke for noen smale, små tanker vi har noen ganger hatt? Men du skjønner, vi må oppmuntre den neste generasjon, for om Herren drøyer og vi enda har tid, så trenger vi mennesker som inntar posisjon, som går inn i offentlig administrasjon, som går inn i politikk, som går inn i næring, som går inn i forskning, som går inn i alt det som bygger samfunnet for å ha et ståsted i Herren og verdier i Herren, så de når spørsmålet kommer opp om retning for vår nasjon, så har de et ståsted i Han som bygger nasjonen etter Guds vei og etter Guds vilje. Det er noe av dette som er menighetens oppdrag. Oppdraget er selvfølgelig å lovsynge Herren og tilbe han og fokusere på han. Men frukten av det er et forvandlet menneske, en forvandlet familie, en forvandlet by og en forvandlet nasjon. Vi må ikke ha lavere tanker enn det, for det er det Gud ønsker for vår tid. Men hvordan skal dette skje? Men jeg tror det enkelt vers da, det ble sitert i går også, men jeg skal sitere det igjen fra Matteus 16, 18, der Peter har denne åpenbaringen av Kristus. Der Peter sier, du er Messias, og så sier Jesus i denne sammenheng, jeg vil bygge min menighet, og dødsrikets porter skal ikke få makt over den. Det du løser, det skal være løst, og så taler han om at det du binder, det skal bindes. Så sier han i åpenbaringen at han har satt foran oss en åpen dør, og en dør som, altså det han har åpnet, det kan ingen stenge. Det han har stengt, det kan ingen lukke. Det er den Gud vi har med å gjøre når vi går med han. Det er noen gjerninger han har lagt frem for oss, ferdig frem for oss, som vi skal vandre i, som er en vei som han rydder. Ja da, det kan være fjell. Ja da, det kan kjennes stengt. Men er det Guds vei, så har han en framtid, og så har han en mulighet for oss. Menigheten er Guds verktøy for vår tidsalder. Vanskelig å forstå fordi at vi noen ganger har mistet våre referanser i forhold til hva Gud har tenkt for sin menighet. Men de hadde skjønt noe, de som levde for 350 år siden når byen ble grunnlagt. Det er kanskje mer enn det. Du vet, det at bare kirken skulle ligge i sentrum, hva var det for noe? De hadde skjønt noe som vi har mistet. De hadde skjønt noe, disse som skulle komme fram til landets lover. De hadde med seg ord inn i dette. De hadde skjønt noe som vi har mistet. Og det er noe her. Når skolevesenet startet og det utdannelsen, så var det viktig å lese sitt Fader vår. Så var det viktig å kunne sine salmevers. Så var det viktig å kunne det som hadde med Herren å gjøre.
Og så tror vi i vår moderne verden at vi kan skjalte alt ut alt dette, og samtidig skal samfunnet bli det samme. Det blir ikke det, uten at vi som Guds menighet reiser oss. Halleluja! Det er det som er oppdraget, det er det som er framtiden vår, og det er det som er muligheten vår, og det er det som er denne nasjonens håp. Du er denne nasjonens håp, utifra den kall og den utvelgelse som Herren har gitt deg. Vi trenger å oppdateres, oppgraderes for å kunne ta imot den programvare som Herren har for oss for den tid som ligger fremfor. Vi trenger å sprenge begrensninger i vårt sinn og vår tanke om hva vi holder på med. Vi trenger å sprenge vårt sinn og vår tanke for hva Gud ønsker å betro den som lever med han. For det er store ting Herren har for oss som menighet før han kommer for å hente sin brud. Takk skal du ha, Kjell. Men skal du for vår tid leve ut ditt fulle potensiale av liv, av tjeneste, av næring, av intelligensia, av alt hva som mennesker holder på med i vårt samfunn, så får du det, hør nå hva jeg sier, du får det bare ut av å ha et ståsted i Guds forsamling. Går det an å si det? Men jeg tror det. Jeg tror det er hele mitt hjerte. Det fulle potensialet. Ja da, du kan nok nå langt. Ja da, du kan nok bygge mye. Men du skjønner, det er en forskjell å være koblet på han som er himmelens og jordens skaper, og ikke være det. Det blir nesten som for en PC å være online eller ikke online. Er du online, så kan du hente ned alt det som ikke er ditt. Er du online, så kan du være noe mer enn du er i deg selv. Men er du koblet fra nettet, så er det bare det du har i deg selv. Og det må da være rikere å leve i kontakt med han som satte universet, han som skapte mennesket, han som gjorde alle ting såre vel, han som lente seg tilbake på den sjette dag og syntes at det var underbart det han hadde skapt. Med han kan vi leve og røre oss og være til. Og derfor sier jeg, i han så kan du få ut et større potensial for ditt liv enn uten han. Så har vi alle forskjellig ståsted, så har vi alle forskjellig funksjon, så har vi alle forskjellig framtid for oss, men med Gud så er alle ting mulig. Halleluja. Jeg ble nesten inspirert selv. Men menigheten skal ikke utøve eller ha alle samfunnsfunksjoner. For jeg kan jo tenke det at, ja, skal vi alle inn i menigheten, og skal menigheten gjøre alt? Men jeg har et flott bilde på det som jeg har fått av Herren. Går det an å si det da? Jeg tror det. Flott bilde. Enkelt bilde. Men du skjønner, Guds menighet handler om den femfoldige tjenesten. Den handler om mennesker som tror på Gud. Den handler om noe som er større enn selve menigheten. Og tenk for deg et sykkelhjul. Og tenk for deg et nav. Et nav i sykkelhjulet. Menigheten er navet. Og du og jeg er spiler som er hektet på dette navet. Og du vet, eika rundt eller rammer rundt, hjulet rundt, det er verden. Det er samfunnet. Det er de funksjoner som trengs å fylles. Og du vet, vi tror på Gud, og vi hektes på dette navet. Men du skjønner, vi skal ikke bare være i navet og kjøre åndelig karusell på våre lovsangs- og bønnemøter, uten å være koblet på noe mer. Da blir det bare som en tivoli-karusell, der navet går rundt og spilene lever sitt liv, uten å egentlig ha en funksjon og ha en oppgave. Ja da, vi er i menigheten, og vi henger med i menighetskarusellen. Men du skjønner, i den grad vi skjønner at vi skal kobles på dette navet som er Guds tanke for alle mennesker, i den grad vi kobles på en funksjon i samfunnet,
Noen skal være i menighet, men en funksjon i samfunnet. Og det kan være alt, og det er alt. For det at Gud ønsker at denne nasjonen eller denne verden skal strammes opp og skal kobles på ut ifra dette navet som er Guds tanke. Og du vet, når Gud tråkker på pedalen, så er det navet som går rundt først. Og da følger hjulet etter. Bare i den grad vi som tilhører han er koblet på dette hjulet så det kan følge med. Og du vet, når Gud taler, hvem taler han til? Han taler til sin menighet. Og når Gud tråkker på pedalen, fordi at vi hører i menigheten og er koblet på menigheten, så er vi koblet på noe som er større enn oss selv, for vi har en funksjon der ute. Så følger samfunnet med. Og hvorfor følger ikke samfunnet i dag med den retning som Gud har? Fordi at vi ikke har noen kobling ifra navet og ut til selve hjulet. Men det er Gud i ferd med å gjenopprette. Og må Gud hjelpe oss, må Gud hjelpe oss til å kunne være bevisst at når våre barn, barnebarn, oldebarn kommer, at vi heier på dem og oppmuntrer dem til å ikke bare være i menighet, men være samfunnsaktører på alle plan, der vi går til Guds forsamling, der vi tilhører Guds forsamling, og der vi kjenner at vi blir beriket, vi underordner oss, vi tjener, og så har vi en hverdag der ute, og så begynner samfunnshjulet å rulle rundt i den retning som Gud taler ifra himmelen. Halleluja! Var det et godt bilde, eller? Ja, det er jo nødt til å si det. Det er så bra å gå med Jesus. Han er så rik, og det handler jo ikke om oss selv. Det handler jo ikke på en måte hvor stor vår harddisk måtte være. Du vet, vi er online. Halleluja. Så trenger vi folk med harddisk som kan evne mye og kan mye. Ja, da, vi trenger det. Men du vet, vi er online. Å. Det er enkelt, men du verden. Du er den. Du vet, da kommer vi inn i de gjerninger som Herren har lagt ferdig for oss. Og Gud vil forandre, forvandle samfunn. Det er noe der. Skatter som er skjult. Hold på å si, jeg får jo ikke tid til alt det som ligger på mitt hjerte da. Men hva er disse skatter? Jeg er overbevist om at det finnes en ressurs av velsignelse og nåde som vi som Guds menighet bare står ved kanten av. Vi får ved troen på Jesus, som jeg sa, koblet til. Vær online, stå i en dimensjon og en sammenheng som er større enn oss selv. Vi får være en del av en slekt, som jeg sa til å begynne med, som går langt utover våre egne rammer. Halleluja. Og jeg har bare lyst til, jeg tror jeg var inne på det i fjor når jeg talte om her da, det var jo nesten det samme jeg taler om, men det er jo ikke det samme da. Det er jo ikke det samme, men det er halleluja. Det er jo Abraham, jeg skal bare ta med fra 13. kapittel, vers 14, så står det: «Jeg vil la din ett bli som støve på jorden. Hvis et menneske er i stand til å telle jordens støv, så skal også din ett kunne telles.» Han førte ham, og så står det i vers 5 i 15. kapittel, han førte ham utenfor og sa: «Se nå opp mot himmelen og tell stjernene, hvis du er i stand til å telle dem.» Og han sa til ham: «Slik skal din ett bli.» Og så vet vi at Gud har ingen begrensning på tid, på rom. Og du vet du hva jeg har blitt så hellig overbevist om i mitt hjerte? Og jeg tror det er egentlig det som har gitt meg frimodigheten på dette. Jeg har bare skjønt at jeg har skjønt at jeg har skjønt at når Gud talte til Abraham og pekte på jordens støv eller på himmelens stjerner, så han meg. Halleluja. Da visste han
Gud da, Abraham visste ingenting, men Gud visste at Viggo Skagestad 19. mars 1960 skulle fødes til denne jord. Nettopp, som vi har hørt noen ganger, for en tid som denne. Og det er ikke bare mitt liv, men det gjelder ditt liv, at Gud har en regi. Han har satt deg i denne tida for at vi skal være en forskjell nettopp for en tid som denne. Og vi som lever i dag, vi har jo på en måte del i velsignelsen. Vi som har kommet inn og blitt online med himmelen ved troen på Jesus Kristus. For det er jo det vi har. Det er jo det som er forskjellig. Noen tenker det er bare fordi at jeg har vondt i håret og skal bli frisk. Vi skal på en måte være frelst. Du kan ikke få vondt i håret. Men du skjønner hva jeg sier. Eller dårlig bein. Vi tror på det. Vi har forbønn her hele uka. Tro på det. Men du skjønner, vi må gripe samfunnsoppdraget. Vi må forstå at det er noen røster som skal lyde for vår nasjon, som skal skape en forandring. Og grunnen til at vi da, vi hedninger, kan være så frimodige på det, det er jo fordi at vi er ved troen på Kristus poda inn på denne arven, disse løftene som går tilbake til Abraham. Og jeg har lyst til å si litt om det, for det er jo her jeg tror noe av framdriften ligger for tida som ligger fremfor oss. Vi vet, og dere er bibellesere, dere som er her, Anne Korinterbrev 1,20, at for så mange som Guds løfter er, så har de fått sitt ja i ham. Og som jeg sa, vi skal ikke bli jøder, vi skal gjøre vår funksjon, og vi skal gjøre vårt kall og vårt utvelgelse fast, men vi skal også ha hele bildet med oss i forhold til det som rører seg i den tid som vi lever. Og at vi på grunn av Kristus, så er vi blitt ett. Og så er vi blitt som et ektepar, der vi har samme mål, men forskjellig funksjon. Men det er noe med Israel. Det er noe med dette folket som modellerer Guds storhet, Guds løfte og Guds omsorg, Guds strenghet også, på mange måter, og Guds godhet. Det er noe med dette folket som jeg tenker at vi trenger å ha tak i. For det er noe med dette folket, og Han Salim som var inne, eller som talte i går, han var inne på det. Men du, det er noe forunderlig med dette folket. For vår tid, dere kan masse om det, dere har jo hørt masse Israel-forkynnelse, og jeg skal ikke stoppe ved det. Men det er en side med dette 0,2% av verdens befolkning som er jødene da. Som i Nobelpriser i fysikk som er utdelt gjennom årtider, så er det ca. 27% som er gitt til mennesker med jødisk avstamning. Blant vinnere av Nobelpriser i medisin, så er det ca. 30% som har jødisk avstamning. Så kan du ta Oscar Academy Award, så er det 37% som er jøder. Så kan du ta på en måte filantroper i USA, det er 38, står det her, det er litt gamle tall, som har jødisk avstamning. Så Israel har flere selskaper på Nasdaq-børsen enn noe annet. Ane land i verden. Dette lille folket, dette lille landet er unike, er spesielle. Gud gjør noe spesielt gjennom det, og folk lurer på, hva er det for noe? Hva er det med dette folket? Og vi som leser Bibelen, vi vet hva det er. Det er fordi at Gud har velsignet dem. Det er fordi at Gud har lagt sin hånd på dem. Men vet du hva jeg tror? Hvis det er sant at vi ved Kristus har blitt poda inn på det samme treet og har del i sevjen fra rota, så tror jeg også det som handler om samfunn kan vi gripe i et annet mål. Jeg tror av hele mitt hjerte, hvis vi gir dette til den oppvoksende generasjonen, restarter vår computer
og på en måte oppgraderer om hva som fremtiden for oss som kristne, og gir den til neste generasjon, så vil vi på sikt få se et annet samfunn. Ja da, det jødiske folk unike, vi enige om det. Vi kan ikke alltid si det om menigheten, at vi så unike, at vi så spesielle, at vi så dyktige. Kan vi det? Vi burde kunne det. Men jeg tror ved en åpenbaring og forståelsen av denne siden av Guds ord, så tror jeg at vi skal få se at mennesker som lever med Gud kan gjøre en helt annen forskjell. Det være seg som bussjåfør, eller det være som professor på universitetet, eller som husmor, eller som forsker, eller som hva det måtte være. Så hvis det sant at det treet som vi podet inn på gjør et folk unikt i forhold til forskning, i forhold til kunst, i forhold til kultur, i forhold til medisin, i forhold til industri, i forhold til alt det som har med samfunnet å gjøre, så tror jeg da sannelig at utifra åpenbaringen av hvem Kristus og hvilken arv han har satt oss i, kan gjøre oss til et annerledes folk også på det området. Halleluja! Det min tro, og det den katten jeg taler mye om når jeg skal tale hjemme. Og hvorfor taler jeg det? Fordi at jeg tror at det ordet som skaper tro, og det ordet som forvandler oss, og det på en måte troen på at det mulig, og at vi kommer til å se det som kommer til å skape en forskjell. Det finnes en dimensjon av en skatt som skjult, som jeg tror Gud ønsker åpenbare for oss, som han ønsker åpenbare for kong Kyrios når han skulle bygge opp igjen Jerusalem, så ønsker han åpenbare skatter som skjult i mørket for hans menighet, for igjen å kunne bygge opp nasjonen. Derfor må vi heie på de som går en annen vei enn oss. De skal tilhøre menigheten, men de skal være koblet ut på hjulet. Og når menigheten hører ifra Gud, du skjønner, jeg tror veldig på Guds menighet, så pass deg du som ikke i menighet. Jeg eldrer deg inn. Går ikke an å si det, så kommer gjerne dagen og skriver et eller annet. Men, nei da. Vet ikke om de her. Vi får snakkes etterpå. Ja. Men du skjønner det. At det noe med menighet som selve fundamentet for livet. Og det noe med menighet som gir deg et ståsted ut i samfunnet. Der du blir koblet på noe som blir din funksjon, men du henger allikevel i noe som større enn deg selv. Og det Guds menighet. I ham, sier Kolosserbrevet, alle visdommens og kunnskapens skatter skjult til stede. Det ligger en hemmelighet i å forstå at det liv vi lever, det har sine røtter lenger tilbake enn bare til min egen slekt. Det ligger en hemmelighet å forstå at de studiene jeg tar har en hjelper som større enn mitt eget hode. Det hjelper å forstå at den forskning som står i har noen svar som større enn min matematikk. Det er en størrelse i å forstå at det politiske verv som har mange spørsmål og mange utfordringer har noen svar som større enn det som politisk opplest og vedtatt som svar på krevende, vanskelige spørsmål som ingen har svar på. Da kan vi gå til han, og da kan vi tro at han også svarer inn i denne dimensjonen. Og så kan vi ta det ene området etter det andre. Ja, til og med han der for ekteskapet, når det kjennes som at alt håp ute. Han også nær. Ingen framtid å vinne. Så kan han komme med sin kjærlighet. Så kan han komme med sin nåde. Og så kan han på ny komme med sin framtid inn i det som måtte kjennes håpløst. Jeg vet at jeg trekker linjen langt ut, men han like nær
for de nære livsutfordringer vi alle kan møte. Denne dimensjonen finnes i det livet som vi er kalt til å leve, der vi må forstå at ressursen er ikke bare vår begrenset tid. Neida, den går tilbake til Abraham. Og så er det på en måte et ankerfeste på den andre siden, helt inn bak forhenget. Og så får vi løpe vår korte etappe av det liv vi lever her. Men der skal vi få nåde til å bety en forskjell. Jeg skal lande nå. Men alt dette ligger i forståelsen av hva Guds rike er. Derfor er det viktig at vi ber, kom med ditt rike, skje din vilje, som i himmelen, så også på jorden. Viktig at vi ber det for samfunnsutfordringer som vi står i, som vi ser, kom med ditt rike, skje din vilje, som i himmelen, så også på jorden. Derfor er det viktig at vi har tro for at det skal være mennesker i alle lag av folket som skal be denne bønnen, som skal leve i den forventningen, og som skal være en forskjell for det samfunnet som vi er kalt til å bygge. Menigheten er samfunnsbygger. Ikke nødvendigvis direkte, men indirekte, om å tale Guds ord og oppmuntre mennesker til å bli det Gud har kalt dem til å bli. Skal jeg bare gi litt reklame, så Stein var frimodig på det. Men du vet, i forhold til Saronsdal da, men jeg skal ikke skryte av Saronsdal, nå skal jeg skryte litt av oss selv. Men du skjønner det at, vil du høre litt mer om dette, så kan du komme på sommerkonferansen til Philadelphia Kristiansand, den 3.–7. august. Da får vi besøk av en spennende kar, Josef Filtvedt. Han driver industri, men han har fått av Gud en formel for rensing av silisium, som er blitt forsket på, som er blitt utprøvd på Kjeller, og det viser seg at formelen er bedre enn de kunne tenkes. Det vil revolusjonere solcelle- og batteriindustrien. Elkem er som en hund etter det. De er jo rett nede i gata her. USA med sitt er som en hund etter det. Fra Kina så er de ute etter det. Fra Russland så er de ute etter det. Men han har fått det i samfunnet med den levende Gud. Det er ikke et øye så. Det som ikke oppkom i noe menneskes tanke, det åpenbarer Gud for den som elsker ham. Gjør deg klar for en ny dimensjon av Guds menighet, der vi skal få se at Gud rigger og reiser og pynter sin brud til å kunne ta imot den innhøstning som kommer til å skje før Jesus kommer for å hente sin menighet. Amen. Vi takker deg, Herre, for ditt ord. Takk for det at det er alltid en lykte for vår fot og lys for vår sti. Takk for det at du hjelper oss til å kunne være som Isakas sønner, Herre. At vi må kunne være et folk som forstår oss på tida som vi lever i. At vi kan, Herre, som denne Mordekai, sendte denne beskjeden til dronning Esther om at om du tier, så vil du og ditt folk gå til grunne, men Herren, han vil helt sikkert ha en annen løsning. Og så står det videre, men mon tro om det ikke nettopp er for en tid som denne at du har fått din dronningverdighet. Så hjelp oss, Herre, til å kunne leve dette livet. Og til å kunne se, Herre, at du har plassert hver og en av oss der vi er, for å kunne leve det livet
och leva ut den konge- och dronningvärdighet som du har lagt i våra hjärtor. Så hjälp oss, Herre, till att kunna resa oss och hjälp oss till att kunna inta det land som du har lagt öppen för oss. Det ber vi dig om i Jesu namn. Amen.